Er det kamera 2? Ja. Da kjører vi vignett. Hei og velkommen til Nærsynet denne kvelden, torsdag. Klokken 18.30. Valentin Gatland masterstudent her på Høgskolen i Volda. Han har i dag på spinneriet sin første fotoutstilling, hvor temaet natur. Og vår reporter Graneng, han på stedet, og Jostein. Unnskyld, det mange fine bilder der? Mange bilder, men de bildene vi har her veldig fine. Og det utrolig mange folk som har møtt opp her på Geiranger Café på Spinneriet i Volda. Og med oss så har vi skaperen selv, Valentin. Hvordan startet prosjektet her? Prosjektet mitt startet ikke for lenge siden. Jeg har begynt å ta bilder. For 4 år siden, tror jeg, der jeg var utvekslingsstudent her i Volda. Hadde ingenting å gjøre med å ta bilder og fotografi i det hele tatt før det. Men jeg studerte her nå en fotokurs da jeg var Erasmus-student, og så der begynte jeg å leke litt med bilder og fotografi, og begynte å ta bilder av mine venners ansikter og være litt irriterende på en måte, da. Også jeg bodde i Volda i neste 4 år også, så naturen rundt meg, den ga en litt inspirasjon for å begynne å ta naturbilder også. Så da begynte jeg min lidenskap for fotografi faktisk. Og hva temaet for den utstillingen her? Temaet for den utstillingen her faktisk naturbilder. Det viser faktisk store bilder av det som jeg har i dag, det som jeg faktisk i dag. Som jeg sa, Volda, eller Møre og Gromsdal, Vestlandet, er fylt av fin natur og sånn. Så jeg tror det var en god inspirasjon og god poeng å begynne med naturbilder. Så jeg tror alle faktisk kan ta naturbilder her. Det bare, må bare åpne veldig gode øyne, og så begynne å ta bilder. Vi skal prøve å se litt på denne utstillingen din, Valentin. Hvis vi klarer å komme fram, det ganske mange folk her. Men skal vi gå og se, og så kan du forklare litt underveis? Utstillingen her har faktisk to forskjellige temaer. Jeg tenkte kanskje det best å ha, siden det ikke veldig stor utstilling, men det min første, så jeg veldig nervøs på en måte å ha den da. Så jeg tenkte å ha den to forskjellige temaer, så for eksempel den her. Jeg har et stort bilde med utsikt i Ålesund. Og så i ved siden av den store bildet, det blir to bilder av fjell og natur fra Volda, også fra Folkestad. Så jeg tenkte å ha et stort tema her med naturbilder og med fjell og sånn. Og så videre har vi forskjellige et annet tema som gjelder om blå farge. Så vi kan gå videre. Ja, vi kan gå videre og se om vi klarer å trenge oss gjennom folkemengden her. Så her henger det 4 bilder, og du kan si litt om de 3 første. Ja, de 3 første, jeg kan bare si faktisk at den her, den største bildet, jeg vant en fotokonkurranse på Facebook. Det var portrettbildet av februar 2017, så jeg kjempeglad i å ha den her også. Som jeg sa, det handler om blå farger, så bildene her blir tatt i, de 2 første har blitt tatt i Volda, rødt i vatten. Også den siste her var tatt i Ålesund. Så jeg tenkte at blå farger passer veldig godt her med kaféen, med stemningen her. Så derfor jeg tenkte å ha den største bildet her, også 2 mindre ved siden. Det blir liksom en god kontrast eller en god plassering og sånn.
Og hva med det siste bildet i hjørnet her? Ja, de siste bildene, det er jo tatt ikke for lenge siden, jeg tror det er i februar. Det viser Rotset her i Volda. Det er en slags transpassing fra dette temaet til den andre temaet, ikke sant? Så det er faktisk en av mitt favoritter. Det viser Volda i vinterskapet og sånt. Skal vi kanskje begynne å bevege oss tilbake, for det er fryktelig mange besøkende her. Det var meldt om oppimot 50 besøkende på Facebook, og en av de besøkende snakker engelsk, og hvis hun er klar nå. Hi, who are you? My name is Chaitra Shamraya, and I come from India. Yeah, I'm a student here. And why did you come to this exhibition? Yes, I know Valentin since the day I arrived here. So I've been following his work, and he's a good friend of mine, and I'm here to support him today. So it's a really great exhibition. Have you seen? Everyone is here, and about his work, I personally love his work. I follow him on his Instagram, and he has a really great passion towards photographs. And unlike every artist, they have their own style, and Valentin has got his own. But I personally today, that's my favorite, Lost in Blue, because of the color, the choice of colors, and it's blue, and it's about calm and serenity, and I can talk more. Are you interested in photographs also? Much more like moving pictures. I'm a media student as well, but I'm in the production line. I do photography as well, but not as Valentin. And who are all the others? All the other people here today. Who are they? Most of the students are here, and some other artists as well. If you have known the other artists like Mark and Ivan, they're all here. And all his loved and his supporters. Og med det så tror jeg Valentin forsvant litt, men jeg tror kanskje vi bare skal ønske han lykke til videre med fotograferingen og videre utstillingen. Ja, det er tydelig at kunstutstilling er populært her i Volda. Tusen takk til deg, Dagfinn Graneng. Det var nærsynet for denne gang. Vi er tilbake i morgen faktisk, klokken 06.30. Da skal vi følge Mia på spinning. Inntil da, ha en god kveld videre.